Da skal jeg bytte plass med min vyrde kollega Eileen Brundtland. Takk. Ja, vi skal fortsette å snakke om den spente situasjonen som vi står i. Et Europa i endring har vi kalt denne programbolken. Jeg trenger jo ikke å male ut noe stort bilde for dere. Dere vet veldig godt hva det er vi står i. Vi skal starte med forsvarssjef Eirik Kristoffersen. Han er en mann med en veldig interessant bakgrunn. En del annerledes enn da de fleste av oss har, vil jeg tro. Så jeg skal gi dere litt mer bio enn da jeg pleier å gjøre. Mange år bak seg i forsvaret, selvsagt. Både som spesialsoldat i forsvarets spesialkommando. Der var han faktisk opprinnelig i sjøtroppen, som blant annet er drillet i å innta oljeinnretninger fra sjø. Så han har vært litt offshore. Etter 11. september 2001 så har det meste handlet om Afghanistan. Foran i mange år, mange turer, mange oppdrag. Etter hvert både som spesialjeger, men også som sjef for FSK. Han ble videre sjef for Heimevernet, for Hæren, og i 2020 så ble han utnevnt til Norges forsvarssjef. For sin innsats i Afghanistan så mottok han krigskorset med sverd. Det er Norges den høyeste militære utmerkelsen i Norge. Og han er den første norske forsvarssjefen etter 2. verdenskrig som har erfaring med aktiv strid. Mange av dere har allerede oppdaget at Eirik Kristoffersen dessverre ikke er til stede her i dag. Han hadde ikke mulighet til å komme sånn som situasjonen var. Han ville veldig gjerne snakke til denne forsamlingen, så han hev seg rundt, fant plass i kalenderen. Morten og jeg hev oss rundt og reiste over til Oslo på fredag som var. Så det er et rykende ferskt intervju dere nå får med Eirik Kristoffersen om trusselbildet og om ledelse i kriser. Europa og Norge står i den mest dramatiske sikkerhetspolitiske situasjonen på mange tiår. Hvordan vil forsvarssjef Eirik Kristoffersen beskrive utfordringene vi nå står overfor? Ja, det er rett som vi sier at det er den mest alvorlige sikkerhetspolitisk situasjon på veldig lenge i Europa. Det er krig i Ukraina. Den krigen har vært nå i over 8 måneder. Og det er ikke lenger unna enn det faktisk er fra Oslo til grensen til Russland, altså til Kirkenes. Avstanden er ikke lenger fra Oslo til Ukraina. Så det er veldig alvorlig. Og krigen har jo bølget frem og tilbake. Nå ser det ut som Ukraina er på offensiven. Men samtidig så har Russland helt sikkert ikke tenkt å gi seg. Så jeg har også vært tydelig på at vi må ikke undervurdere Russland sin evne i den krigen her. Og samtidig som det skjer, så er det uroligheter med usikkerhet, som er egentlig hensikten, tror jeg, hvis det er noen som statlig som står bak det som skjer med droneflyging og det som skjedde på Nord Stream 1 og 2. Så er det nettopp for å skape usikkerhet og uro. Og da krever det av oss at vi prøver å holde roen da. Altså, keep calm and carry on, sa engelskmenn under 2. verdenskrig, og det tror jeg er viktig for oss også nå. Så vi klarer å skille mellom alt det urolige vi står overfor, og sortere det på en måte. Men så har vi jo Putin som truer med atomvåpen, som skaper stor bekymring. Hvor reell er den trusselen? Atomvåpen har jo først og fremst en avskrekkende effekt. Det er bare brukt en gang i historien. Det var jo i Hiroshima og Nagasaki i august 1945. Så det bare det at Putin truer med det nå i 2022 er jo for det første veldig trist, men også alvorlig. Fordi at bruk av atomvåpen er å krysse en grense som ikke har vært krysset siden 1945. Og skadene ved et atomvåpenangrep i Ukraina for eksempel, der man snakker om taktisk atomvåpen, altså de er ikke så små, vil allikevel være enormt ødeleggende for det lokale området i Ukraina som blir rammet. Men det vil også være et signal som gjør at du har krysset grenser, som gjør at det blir en enda mer tilspisset situasjon. Hva vil han oppnå med disse truslene? Det som er problemet til president Putin er at han har satt seg noen
målsetninger som han ikke har vært i stand til å nå i det hele tatt, med regimeskift i Ukraina, med å ta tilbake en del av Ukraina, sannsynligvis ganske stor del opprinnelig, og få et svekket militært Ukraina, og sannsynligvis også et svekket samhold i Vesten. Og så har det motsatte skjedd. Det går ikke bra i Ukraina. Russiske soldater har lidd store, store tap. Menneskelig lidelse selvfølgelig, også for dem. Det samme gjelder jo på ukrainsk side. Og i tillegg så er han veldig presset militært i Ukraina nå. Og det er vanskelig å se for seg hvordan han skal klare å oppnå de opprinnelige målsetningene. Og så er spørsmålet da, hva er det president Putin kan leve med? Hva er det kan han på en måte finne en utvei? Og det er vanskelig å se for seg nå. Og da er jo atomvåpen en sånn måte som Russland kan snu den her kampen på, som de er ferdig med å tape ganske kraftig. Da. Så det er det som er den store kan du si, motivasjonen for eventuelt å bruke det, og for å på en måte markere at nå stopper vi Ukraina i å ta tilbake igjen sitt territorium, som er veldig... med bruk av våpen som skulle vært forbudt for lenge siden, men som fortsatt eksisterer. Da. Norge er jo nå Europas hovedleverandør av gass. Hva betydning har dette for den direkte trusselen mot norsk territorium? Ja, det er jo ikke noe sånn, vi ser jo ingen direkte trussel. Sånn sett, altså, det er ikke noe nært forestående militært angrep mot Norge. De atomvåpnene som Russland har er jo først og fremst ment for å avskrekke USA. De atomvåpnene de har på nært norsk jord er jo strategisk atomvåpen som skal liksom, kunne svare på et angrep fra USA, hvis de tenker tilbake på den kalde krigen. Og så er det de her atomvåpnene som er snakk om å bruke eventuelt i Ukraina, som har vært trua med. Det er ingen direkte trussel sånn sett mot Norge, men hele Europa er mer avhengig av norsk energi og gass, og ønsker å bli kvitt avhengigheten av russisk energi. Så det gjør at Norge relativt sett blir veldig mye viktigere for Europa, og dermed også viktigere for Russland. Så vi skal følge med på det som skjer. Vi skal være obs på at dette kan være et middel for å skape enda større usikkerhet, hvis for eksempel det skulle bli tvil om vår evne til å levere sikker energiforsyning til Europa, så vil det være veldig vanskelig også for de europeiske landene. Sånn sett så er jo Norge blitt et mer, kan du si, utsatt mål, fordi at, ikke fordi vi er Norge, men fordi vi er leverandøren av den energien som Europa er helt avhengig av for å bli kvitt avhengigheten av Russland. Så har vi jo sett sabotasjeaksjonen mot Nord Stream, og det skjer mye på norsk sokkel med disse droneobservasjonene. Norske myndigheter har hevet beredskapen i petroleumssektoren. Ser heimevernssoldater som vokter landanlegg, F-35 fly patruljerer kystvakten. Har Forsvaret også øket beredskapen sin i denne situasjonen? Ja, så Forsvaret, vi økte beredskapen 8. desember i fjor. Så da gjorde vi de første beredskapstiltakene i forsvarssektoren, som det heter. Økt årvåkenhet, gjennomgang av planer, se at vi har logistikken på plass. Og så fortsatte vi å gjøre sånne beredskapstiltak helt frem til invasjon, og enda flere etter at invasjonen skjedde 24. februar. Så vi har hele tiden øket beredskapen jevnt og trutt. Og så kommer denne sabotasjen mot Nord Stream 1 og 2. Det er jo mest sannsynlig en sabotasje, som gjorde at vi også gjorde tiltak innenfor norsk, altså det forsvaret sitt ansvar i forhold til suverenitetshevdelse. Og i tillegg til å støtte politiet med heimevernssoldatene, som du var inne på. Så vi gjør det, og vi kommer til å øke overvåkenheten rundt norske olje- og gassinstallasjoner, både med fartøy fra Sjøforsvaret og kystvakta, men også med mer overvåkning fra lufta, maritim overvåkningsfly. Og så gjør vi det også i tett samarbeid med de allierte. Så det er veldig mange nasjoner som har tilbytt seg å bistå. Og jeg tok ut utdrag av alliert aktivitet i våre havområder, bare en tilfeldig dag i slutten av nå i midt i oktober. Og det er betydelig aktivitet. Vi har tyske fartøy, vi har brittiske fartøy, vi har amerikanske fartøy, vi hadde nederlandske soldater på norsk jord. Vi har veldig mange allierte som er i Norge, og alt der koordineres noe bedre for også å ha synlig tilstedeværelse i våre nærområder, altså i Nordsjøen og Norskehavet og lengre nord.
Sånn at vi har en tilstedeværelse av allierte fartøy, som gjør at kan du si, terskelen heves da, for å kunne gjøre noe uforutsett mot våres område. Hvordan fungerer samarbeidet mellom myndigheter, både i Norge og for så vidt internasjonalt? Jeg må jo si at internt i Norge så opplever jeg at det er veldig godt samarbeid. Og i forbindelse med Nord Stream 1 og 2 så er det jo snakk om hva kan vi gjøre for å søke over våre egne rørledninger. Da. Og det er jo veldig, vi snakker om 9000 kilometer eller noe sånt med rørledninger. Og da er det jo industrien som har veldig mye. Så norsk oljeindustri er veldig god på det jeg kaller trygging, altså safety på engelsk. Og så kan de samme midlene brukes i forbindelse med sikkerhet, altså security. Så det å bruke undervannsdroner fra selskapene, det å samarbeide med å ha felles situasjonsbilde, tenke litt hvor er det mest sannsynlig at vi skal... hvor er det mest sannsynlig at en motpart vil ha... for å gjøre sabotasje, hvor er vi mest sårbare, og hvor har det vært aktivitet fra russiske skip de siste 18 månedene, og så kanskje begynne å søke der da. Så det samarbeidet har vært veldig godt, og det må jeg gi all honnør til oljesektoren for. De har gode kapasiteter. Ja, hva forventninger har du til selskapene i petroleumsvirksomheten med tanke på deres ansvar og bidrag til sikkerheten? I Norge så har vi det vi kaller sektorprinsippet. Og det er fire ord i det. Det er ansvar. De som har ansvar til daglig har også ansvar i en krise og en krigssituasjon. Det samme gjelder likhet. Vi skal gjøre ting mest mulig likt når en krise inntreffer, som vi gjør til daglig. Og så er det nærhet. Ting skal løses så lokalt som mulig. Fordi hvis vi løser det lokalt, så blir det vanskeligere å få det her til å bli noe mer enn en lokal hendelse. Og så er det siste prinsippet er jo samvirke. Så det å samvirke på tvers av myndighetene og på tvers av myndigheter og industri er helt vesentlig i det totalforsvaret vi har i Norge. Så der kan vi opplagt gjøre veldig mye sammen, men også være veldig tydelig på hva vi skal gjøre selv innenfor hver enkelt sektor. Du har selv mange års erfaring som spesialsoldat i Afghanistan, men også som leder for skarpe oppdrag. Hva er det som kjennetegner god ledelse i uforutsigbare og truende situasjoner? Jeg tenker at ledere må være seg selv. De må bli gjenkjent av sine egne som de skal lede, også når det blir en krise eller en vanskelig situasjon. For du blir på en måte ikke en ny person når en krise inntreffer. Du fortsetter å lede på ganske samme måten. Da kjenner i hvert fall folk seg igjen og blir trygg. Og så vil jo folk snu seg til lederen. Så selv om ting går vanlig til daglig, så når det blir en krise, så om man ikke helt vet hva som skal skje, så vil man snu seg og forvente at lederen kommer med noen retninger. Da. Og da gjelder, tror jeg det gjelder å være ganske tydelig hva vi skal oppnå, uten å gå inn i detaljene. Men være litt sånn tydelig på hva vi ønsker å oppnå nå. Og det krever også ledere som er både tilgjengelige og som folk vil snakke med, og som er tilnærmelige. Men også ledere som er tydelig til stede. Da. Så det er ikke sted å gjemme seg unna når krisen inntreffer, og faktisk drive aktivt lederskap. Men da må det være basert på det som man gjør til daglig, egentlig. Nå tyder mye på at krigen i Ukraina kommer til å bli langvarig. Hva krav stiller en sånn langvarig konflikt til ledere, både i petroleumsvirksomheten, men også hos myndighetene? Ja, ledere må jo være utholden, så de må jo ta vare på seg selv. Og i forsvaret så sier vi at ledelse handler egentlig om å løse oppdrag og ta vare på folkene sine. Og det tror jeg er veldig enkle grunnprinsipper, å definere hva det er jeg skal gjøre og løse for å løse mitt oppdrag, og samtidig ta vare på de folkene vi er helt avhengige av. Men i den sammenhengen så er det viktig å ta vare på seg selv også. Så man må sette seg opp for å kunne holde ut over tid. Så vil det være tøffe tak innimellom, men å finne en balanse der for eksempel du har delegert myndighet til noen som kan overta for deg. Så på en måte så skal ledere tenke at ting skal gå videre uten meg også. Så man må sette seg opp på en måte som gjør at man blir litt overflødig. Men i det man er til stede, så kan man tilføre mer verdi. Så hvis ledere klarer det, så vil det jo være en god organisasjon som vil fungere selv om lederen skulle bli borte. Da. Hvor viktig er tillit i
i en sånt bilde? Ja, tillit er helt avgjørende, så det norske samfunnet bygger jo veldig på tillit, og vi har det kanskje vår største konkurransefordel, vil jeg si. Det at vi skiller ikke så mye mellom general og menig soldat. Vi alle kan snakke med alle. Og det merker jeg i forsvaret også, at det bygger et sterkere forsvar, selv om det også medfører at det blir selvfølgelig både debatt og uenighet og sånne ting, så på lang sikt så tjener vi på det. Og det tror jeg vi ser i Ukraina også. Vi ser et russisk forsvar som er hierarkisk, fryktbasert, ordrebasert, som møter et ukrainsk forsvar som har bygd på tillit, som er på hjemmebane, som har utviklet seg siden Krim og i 2014 med å nettopp drive det vi kaller oppdragsbasert ledelse og ikke ordrebasert ledelse. Så man driver, man får folkene til å løse oppdragene uten å ha helt kontroll da. Så det å bygge tillit betyr også at man oppgir litt kontroll. Og det tror jeg er helt vesentlig for at vi skal lykkes i en krise da. Da kan du, må du dyrke den her oppdragsbaserte ledelsen også i dypeste fred, så gjør at du bygger den her tilliten som gjør at alle folk kan jobbe i samme retning da. Er vi ferdige med Russland nå? Kan vi noen gang stole på Russland igjen? Ja, Norge blir ikke ferdig med Russland. Altså, vi er nabo til Russland. Vi har felles grense i nord. Vi har en tradisjon for å finne løsninger da, innenfor fiskeri, innenfor ressursforvaltning. Og hele området i nord er jo full av ressurser, som både Russland og Norge er veldig klare over. Så en gang så er jo krigen i Ukraina over. Jeg ser ikke noen militær løsning akkurat nå. Men jeg tror at det blir på et eller annet tidspunkt en eller annen form for forhandlinger som gjør at den krigen slutter. Og da må vi jo finne ut hvordan vi skal gjenopprette et forhold til Russland. Men samtidig så har jo president Putin, han har fullstendig utspilt sin rolle som en person det går an å stole på, hvis vi noen gang har gjort det da. Og Norge har jo aldri vært naiv, sånn at vi har stolt helt på Russland. Vi har følt med på Russland sånn etterretningsmessig og sikkerhetsmessig, men vi prøvde å få et så godt forhold som mulig da. Så når krigen en gang er over, så tror jeg det blir veldig vanskelig å kunne stole noen gang i det hele tatt på president Putin. Det tror jeg ikke kommer til å skje. Selv om Norge skulle finne på å gjøre det, så er det ingen andre som kommer til å gjøre det, så vi kommer ikke til å gjøre det. Men det å bygge et forhold til Russland en gang når krigen er over, det kommer til å bli viktig da. Hvordan det skal bli, det vet jeg ikke nå. Men vi må skille mellom det president Putin gjør, og det regimene gjør, og det russiske folk. Det tenker jeg også er viktig i den krigen som pågår i Ukraina nå. Tusen takk skal du ha for at du ville dele dine tanker med oss. Lykke til. Takk.